heter Hanna, og i dag så skal jeg teste arbeidslivet her hos Geir Lippstad. Jeg skal ha med meg funksjonsassistanse for å vise at vi funksjonshemmede kan også være i arbeidslivet. Det blir veldig spennende å se hvilke arbeidsgaver han gir meg, og om jeg klarer å fullføre de på en bra måte. Jeg skal ha med meg funksjonsassistenten min, Gina, så det blir veldig spennende å se hvordan det går. Så de kan få bli med inn. I denne episoden av Hanna tester arbeidslivet skal hun få prøve seg som advokat hos selveste Geir Lippestad. Her vil hun møte på utfordringer som Geir har forberedt. Det var flaks at du begynte å jobbe hos oss i dag, Hanna, for i dag er det bursdagen min, ja. Så da er det kake. Skal vi starte med meg da, i og med at jeg er bursdag? Ja. Nå sender vi kaka rundt. Hanna, etterpå så skal vi ha et viktig forhandlingsmøte. Så jeg må sitte og forberede meg litt oppe, så hvis du kan liksom, gjøre i stand PC-en og PowerPoint-ene. For det er kjempeviktig at det funker 100%, og jeg er ikke så flink på det tekniske, men det vet jeg du er. Så kan ikke du hjelpe meg med å forberede det, og så kommer jeg ned om en liten øyeblikk, og så starter vi forhandlingsmøtet. Klart? Supert, ja. Så fint. Nå er alvor. Veldig bra. Har du fått noen gode? Første oppgaven fra Geir Lippstad er å sette opp prosjektoren og gjøre klart til forhandlingsmøte mellom to parter. Du kommer å lukke døra bak meg. Så det blir veldig spennende. Jeg har ikke vært på denne siden av saken før. Cirka rett, ja. Yes, nei, men det gikk jo på første forsøk. Det var ikke verst. Nei, det gikk ikke. Men der stoppet de tekniske kunnskapene, men jeg fikk nå i hvert fall opp skjermen og halve PowerPointen, så får vi vente på Geir og se om vi får til resten. Nå har jeg fått i oppgave å finne fram litt bevismateriell som Geir har sendt over til meg. Så nå skal jeg scrolle gjennom og lage en PowerPoint som vi skal i forhandlingsmøtet etterpå. Dere kan ikke se papirene på grunn av taushetsplikt, men dette her blir veldig spennende. På grunn av taushetsplikt har vi måttet skjule sensitiv informasjon og utfordre skuespillerevnen for å fremheve hvordan en arbeidshverdag til en advokat er. Det er ikke sikkert dere merker det, men noen av scenene er iscenesatt. Nå har jeg satt opp det tekniske, så lurte jeg på hvordan neste del fungerer. Ja, først vil jeg si takk, Anna, for det, når du har satt opp det tekniske, så har du funnet masse nye bevis som du har funnet frem digitalt, og det er kjempeviktig. Dette er jo en oppsigelsesak, og da er det ofte bevis. Har den som blir sagt opp gjort det som arbeidsgiver sier han har gjort? Her er det en person som har stjålet penger, og har vi nok dokumentasjon for det? Og det har du funnet frem, og jeg vil foreslå at i forhandlingsmøtet så tar du det opp på skjermen og viser bevisene. Altså det at du har funnet ut at det er tatt penger ut fra bedriftens konto, og satt inn på hans private konto. Dette har jo du funnet frem digitalt. Viser det, og så tenker jeg at advokaten blir myk og har lyst til å finne en løsning på dette. Så jeg foreslår at vi ønsker velkommen, hører om han godkjenner kravet. Hvis han sier nei, så viser du bevisene, og så fortsetter vi forhandlingen etterpå. Høres det bra ut? Veldig bra. Ja. Så dette har vi sett gjennom nøye sammen med min klient, og dette er ikke noe vi kan gå med på. Vi er ikke interessert i en avtale, og skal vi ta dette videre, så får vi ta det i retten. Dette er ikke vi interessert i. Ja, kanskje vi må gi oss, Anna. Hva tenker du? Jeg tenker at vi har mer enn nok bevis her til at dette går igjennom, egentlig. Kan ikke vi vise oss litt på en PowerPoint da, som du har forberedt, og se hva vi har av bevis? Jo. I en forhandlingssak handler det om å legge frem beviser for å komme frem til en enighet før en eventuell rettssak. I denne saken fikk Hanna i arbeidsoppgave å finne frem beviser for at en ansatt hadde overført penger fra firmaets konto til sin egen personlige konto. Åja, det var mer overbevisende enn jeg trodde. Dette er ikke beviser vi har sett tidligere, ikke hatt tid til å forberede oss på, men vi anerkjenner jo det dere legger frem og ser jo at dette er beviser som kanskje endrer vår posisjon, og at dette er noe vi må ta stilling til. Dette gikk jo veldig bra, Hanna. Nå må vi gjøre en del sånn tekniske ting, og vi må gjøre det ganske raskt, så ikke motparten ombestemmer seg. Så nå må du skrive avtalen, det vi har blitt enige om. Skriv den så raskt som mulig, de står og venter ute. Og så må vi kopiere opp. For nå er pandemien over, så nå må vi ut i papir igjen og få ordentlig signatur. Kopiere opp i 3 eksemplarer, og så må vi stemple og signere. Ja. Så hvis du kan fikse det mens jeg tar meg en liten kopp kaffe og tar en annen telefon, så er det supert. Ja,
det kan jeg gjøre. Se, dette går akkurat. Hvis du sniker deg forbi meg her. Har du vel kommet et ark der? Så kan du kopiere opp 3 eksemplarer av den. Sånn. Supert. Og så hvis du trykker på heisen. Hanna, det har skjedd et væpnet ran av en bank. Og han som har gjort det, han er blitt tatt av politi, og det er fengselsmøte nå. Dette trenger jeg din hjelp til. Det er masse dokumenter og mye vi må sette oss inn i. PC og alt er fullt av informasjon. Mm. Så vi er nødt til å være i tingretten om 10 minutter. Ja. Blir du med? Ja. Supert. Da stikker vi. Yep. Det blir spennende dette her. Ja, det blir veldig spennende. Jeg har ikke vært med på en sånn type sak før. Nei, det er visst flere som er involvert også, så det kan bli en stor sak. Ja. Det er over 100 000 funksjonshemmede som vil jobbe, men som står utenfor arbeidslivet i dag. Noe av grunnen er manglende tilrettelegging av arbeidsplassen. Derfor er det viktig at flere er opptatt av universell utforming av byggene. Og fengslingsmøter skjer jo veldig raskt. Ja. Og da kan man ikke si at jeg kan ikke komme for med et par timer, da må man liksom kunne komme fort på. Så det er veldig kjekt å holde til rett ved. Det som er bra med tinghuset her også, da, det er jo at det er universelt utformet, så det går an å komme frem og rundt over hele. Så det er ikke sånn i alle tinghus. Nei. Men det håper jeg blir bedre, så man kan være advokat i alle tinghus. Nå skal vi over her. Ja, nå får vi se om vi greier å få den ut av fengselet. Det er det viktige. Hvis han ikke har gjort det, så skal han ikke sitte inne, vet du. Nei. Oslo tingrett er Norges største tingrett og behandler straffesaker, sivilsaker og forvaltningssaker. Hanna skal bli med på en straffesak hvor det har skjedd et ran, og målet er å finne ut av om personen er skyldig eller uskyldig. Du, det er kjempebra. Det viste seg at han hadde ikke noe med et ran å gjøre. Nei. Du greide å få det fint frem på domstolen, så han er ute på gata igjen, og det er flott at en uskyldig mann ikke sitter inne. Så kjempegodt jobba. Hvordan har dagen vært, synes du, Hanna? Det har vært veldig spennende å prøve seg som advokat hos du. Det har vært veldig gøy. Det er jo noen utfordringer man tenker kan være vanskelig. Dette med å kopiere, dette med å ha PowerPoint-presentasjoner, dette med å bære tunge ting og passe seg på en rettssak. Men dette er ikke noe problem det. Det er bare å gjøre det, rett og slett. Ja, det funker bra med funksjonsassistanse. Det gjør det. Ja, fantastisk. Ja. Håper du tar jussen. Så er du hjertelig velkommen. Ja. Gjennom 5 episoder har Hanna vært på ulike arbeidsplasser og bevist at funksjonshemmede, sammen med deres funksjonsassistent, kan jobbe på lik linje med funksjonsfriske. Med god kommunikasjon og godt samarbeid er det ingen grenser.